skal nok Bergsjøvenn få se det flagget, om han aldri har sett det før. Så får han se det nå, for det en ganske tydelig markering som Mr. Paulsen tar. Kaster flagget. Nei, det greit da. Det spør Lars Rolfsvedt av Hamar. Fjernspore Tor-Ivar Henriksen av Hamar. Femtespore Kent-Ole Engelsrud Soler. Og sjettespore Ole Eivind Skjerer, også Soler. Igjen for Skjerer og Brokken. Bare litt rot, han får få med seg nå til Espen Linerud, og så er det Svinke Region. Og fjæren med Fasta, da har vi Lillebo, ja. Det er ikke mye sånn problemer, men det er jo Anders Beckmann, men så plutselig ser det gold. Anders Beckmann, ikke at dette er rett av gold før, men det gjør det nå, ligger på en annen vei. Ståle Rønningen på en tur. Så kommer Bergeim. Ja, ingen av disse her jo føler som vanlig vær oppe i toppen. Ja, så spiller det bakke borti der. Her ser jeg bare farmerke bil over kjøren her og ligger i teten team Sternmo og Sør-Østerdalen Vegard Jostan. Med seg 132 da. Ja, vi kan snart litt tilbake her. Thomas Nelly og Sven Philip Gunnarsen. Ja, så her blir det bro. Det B-bro. Ja, så går på litt Rostestad. Og det går over målet. Salvo går i Rostestad utoverne. Men det blir sikkert Rostestad. Salvo mål. Bakker den på rekke og ra inn i alternativen der. Den kan jo ikke gå den slåss på vei inn i alternativen. Der er Oppdahl Vesti borte, ja. Og så spørs det da. Hvor langt nå? Vi går sikkert. Men Philip Gunnarsen også en bra start der, og så er det spillere der. Det er frøken Kværmål som kom tvers over der. Ja, vi har med Andreas Olsson i alternativen. Greier du den? Ja, da, så har jeg et problem. Og en bra start av Beckmann, men så kommer Christer Halvorsen. Så skjer det, så forsvinner Beckmann, så forsvinner Roger Hansen. Og han kommer inn, men da har Bergsjøbrønnen for dårlig tid på seg. Antonsen skal inn i alternativet der nå. Men da er Karl Rostestad ferdig med seg. Fosseid kommer frem til passering inn, runde 1 for ungkutten fra Soler. Så kommer her Tom Byråse, legger operne på Breit Soler. Og så har vi spill mellom Svekkerud og Skustad. Svekkerud ligger der på siden opp på Skustad. Jeg følger opp foran, jeg bare sover flakra bil der. Ja, Svekkerud opp og ned derfra, ja. Ja, ja. Da er det ødelagt for begge din andre for dagen. Da er det opp på 27 poeng, og vi er i en A- eller B-finale der. Kent-Ola Engelsrud inn på A-handa med Jon Magne Johansen. En spahenge på, rett bak der igjen her, Astrid Hermansen. Kan vi se ut i alternativen da. Der er det over og ut på Astrid, ja. Der er Dahl. Ja, så er det litt på avkjøring til slutt i dag. Og der står det godt. Nei, det er Jørgen som er rast ute her nå. Ja, Jørgen som er rast ute sammen med Stein Oppdal. Det er Jørgen som er Oppdal. Og så er det en som forsvinner her. Ja, vi er i gang. Det er Line Myhrvold fra de første meter da. Vanja Fossum følger. Og så forsvinner Vanja Fossum. Henning Rette Davidsen opp på hans kroken. Det er jo sin mann og der. Hans Liberg. Kaja Jørgensen, vi har Mellem, og vi har Berthus. Ja, det er Jørgensen som er rast ut, og så har begge Team Egg-bilene. Har jo også fått med der nå. Kjører fri, det er Ole Martin Mellem som tar T-final. Foran Vidar Berthus-Brønnen, og så har du også Rili på slutt med Berthus. Stenger der Thomas Deli, han er to som prøver å sitte med der. Det er Thomas Deli som drar i runde. Thomas Deli går her, så er det med greier med en halv meter foran Andreas Olsson. Sitter og tuller her nå, gutter.
Ja, det gikk bra det var. Det er Ben Philip Gunnarsen, Sverre Kjetten, foran Thomas Henne igjen i dag. Blå, så går det en nærmest ut. Og det var favoritten. Det var Jørgen.
nummer 1 der borte. På Tervik på en eller annen bane. Så før jeg skrur av lilla, kan vi ta juniorer. Ja, da, det er rett da. Finale Jørgen Pettersen, Ben Philip Gunnarsen, Preben Lommendal, Simon Oppberg og Sissel. 7 poeng.